Ajaj Bakas er den mest innflytelsesrike trendpersonen i Nederland. Trendene hans oppstår ved hjelp av informasjon fra et enormt nettverk av entreprenører, teknikere, forskere og andre kreative tenkere. Siden nesten 90% av trendene hans blir virkelighet i løpet av 3 år, er han en veldig populær gjest på en rekke TV-programmer. De komende jaren gaan we ook nieuwe dingen zien die gaan zorgen voor de welvaart straks. Ja. Maar mensen kunnen zich, net zoals we toen, ons geen voorstelling konden maken van die PC. Kunnen we ons geen voorstelling maken van die nieuwe PC. Ajaj Bakas har skrevet flere bestseller om fremtiden, som har blitt publisert i Nederland, USA, Kina, Brasil og England. Over 500 000 eksemplarer av bøkene hans er allerede solgt. Bøkene hans handler om trender innenfor forskjellige temaer, som økonomi, entreprenørskap, helse, arbeid, åndelighet, personvern og mat. Men vi har Ajaj Bakas, og det er selvfølgelig en trendwatch. Og vi har vi nødvendig om linjer i samfunnet an til å gjøre, som vi nok ikke direkte ser. De kan vi for vårt beleid godt bruke. Siden Ajajs bøker regnes for å være veldig inspirerende, har han blitt en populær gjest og en veldig ettertraktet taler i kongresser og bedriftsmøter over hele verden de siste årene. Han er en stor inspirasjonskilde for bedrifter og regjeringer. Takket være han ble det utviklet en målrettet og nyskapende politikk. Trendene Ajaj Bakas presenterer vil gi oss et inspirerende bilde. Jij ziet dus trends, dat is een aparte gave. Dus het is ook de uitdaging voor de allen in de zaal, maar ook ons als leveranciers, om wat jij als trend ziet ook onderbouwing te geven. Nogmaals hartelijk dank en een hartelijk applaus voor Ajaj. Dank u wel. Er gaan de komende jaren zoveel dingen veranderen en de meeste mensen kunnen zich er geen voorstelling van maken. Voor meer informatie om Ajaj Bakas, ga til www.bakas.com.